velkommen hit. Sitt ned. Vi har ingen tid å miste. Vi bruker ikke kontrakt på denne jobben. Den er jo ikke fast. Nei. Og du har heller ingen utdannelse. Så lønn, den er på 70 kroner i timen. Det høres fint ut for deg. Flott. Da tar vi hverandre i hånden på det. Kom med labben. Hørte du noe? Det der må du ikke godta. Du har rett på skriftlig kontrakt. Dessuten har vi tariffavtale her, og lønna er mye høyere enn det der. Bli med meg, så skal jeg forklare deg litt mer. Fagforbundet jobber for å sikre deg rettferdige lønns- og arbeidsvilkår. Send SMS «Fagforbundet medlem» til 1980, og bli medlem du også.